For deg som har sett Champions League-kamper er musikken velkjent, men vet du at hymnen starter nøyaktig klokka 20.41.30 og 20.42.30 Shake Hands. Det står i UEFAs Bibel. Denne feite manualen med 14 kapitler gir anvisninger for alt. Ja, jeg har lest den fra perm til perm. Det gjør jeg faktisk foran hver sesong. Nei, for oss er det veldig pirkete. For at vi er, det her er laget egentlig for for klubber og for nasjoner der det er kanskje litt vanskeligere å forholde seg til tingene. Onsdag klokka 09.30. Tida er helt etter boka. Den tjekkiske dommertrioen og UEFA møtes til en siste sjekk på Lerkendal. I only ask. It's only my question. Yes. Og ja, gresset er nok noen millimeter, eller skal vi si centimeter, for høyt. They will make one more cut, don't we? Will they? Yeah, yeah, yeah. Ti blank. Det er sikkerhetsmøte, der brannvesenet, politiet, Røde Kors, lege, fotballforbundet og RBK er trommet sammen av UEFA. Det tar bare 13 minutter, så er møtet over. Det er veldig lett for UEFA og team å komme til Trondheim, Lerkendal og Rosenborg, derfor at det fungerer perfekt. Hi there. Gjøran er UEFAs pliktoppfyllende mann på Lerkendal. Korrekt ikledd sin svarte UEFA-jakke driller han oss i detaljene. Fire engelskmenn har kommet 3 dager før kampen for å gjøre en veldig viktig jobb. Med nøyaktighet som dyd fjernes all lokal reklame. I Mesterligaen er det de store pengemaskinene som skal ha uttelling. Det er bare høyeste kvalitet som regnes. Det skal være profesjonelt rakt igjennom. Her oppe på podiet så kommer jo så småningom då Nils-Arne Eggen och sen även Ajax och sitta. Alla logotyper för sponsorföretagen och så vidare, det ska alltid synas. Men ups, malurt i bägare för bryggeriet Amstel. Bort med den sponsorn. Här i Norge kan man inte reklamera för öl förstås. Nej, det går ju. Nej, kunde bricka under glasa, det är lov. Det är lov. Ja. Gjøran har øye og øre for det meste, og på pressekonferansen får Endre høre at det er nok noen småting som må forbedres. Armadaen av kamera blir altfor dominerende og må flyttes bakover neste gang. Utover det er pressekonferansen som sedvanlig en charmerende forestilling med Eggen i hovedrollen. Pressekonferansene kan jo handle om alt fra matchen til medeltida tysk historia eller golfströmmens påverkan på klimatet i Trondheim. Det är allmänbildande och det är uppiggande. Mens det proffe svenske teamet sørger for at du får TV-bildene inn i stua di, trakteres de privilegierte i VIP-losjen. Et lokale som i henhold til UEFAs reglement må være 350 kvadratmeter stort. Intet overlatt til tilfeldighetene. UEFA tar alltid med seg egne servietter for estetikkens skyld. Du har kanskje aldri brydd deg om det mens kampen pågår, men siffrorna på ryggen får være maks 25 cm høye, til eksempel. 550 mennesker er i aksjon for en eneste fotballkamp. Artig å se altså, hvor mye som skal til bare for 90 minutter, faktisk. Og etter dette innslaget vet du også at maskottene ikke kan være over 1,50 høy. The child!